God morgen og velkommen til Bellonas pressekonferanse. I dag skal vi presentere vår foreløpige granskningsrapport om brannen på Melkøya, Equinor sitt anlegg i Hammerfest. Vi har de 7 ukene siden brannen oppstod brukt betydelig tid og kapasitet på å granske denne hendelsen. Vi har gjennomført dette som en foreløpig granskning og vil presentere en endelig granskning når Petil og Equinor også har lagt fram sine granskningsrapporter, slik at de får anledning til kontradiksjon. Det har likevel vært viktig for oss å gi ut denne rapporten nå, da vi mener denne er viktig for politiets etterforskning, og vi har erfaring fra tidligere saker at dette er til stor nytte for politiet. Rapporten er for øvrig oversendt politiet i Finnmark. Vi skal i dag gå gjennom en historie som har flere aspekter. Det er et stygt eksempel på hvordan en systematisk kostnadskutt og dårlig forhold for vernetjeneste har bidratt til denne store ulykken. Vi har i mange år jobbet med olje- og petroleumsindustrien. Vi ønsker sikre anlegg. Dette er en av de oppgavene Bellona har tatt på seg. Og vi er opptatt av at noen må granske granskerne. Det er åpenbart det er blitt begått store feil fra Equinor i denne saken. Men vi finner svært alvorlig forhold også rundt petroleumstilsynet, som har gjort at vi har funnet grunn til å granske dette. Kan vi få neste slide? Det ble i går presentert en tilsynsrapport fra Petroleumstilsynet for det siste tilsynet på HLNG Melkøya. Og den viser store avvik når det gjelder avviksbehandlingen. Det er rapportert om lukking av avvik som ikke er lukket. Den har påvist avvik når det gjelder risikohåndtering, kapasitet og kompetanse. Dette samsvarer med våre funn, men denne rapporten er laget av Petil før brannen. Til sist har vi lyst til å peke på i denne rapporten at man skriver, uten at det er påpekt som avvik eller forbedringspunkt, ingen vil bli hovedvernombud i frykt for karrieren. Det sier mye om forholdene på Melkøya, og vi skal komme tilbake til det. Kan jeg få neste folk? Vi skal først vise et pålegg til Equinor-konsernet, som ikke er offentliggjort enda på Petils sider, men vi legger det nå ut på våre websider. Det er presentert der. Det er et tilsyn fra Petroleumstilsynet fra 2016 til 2020. Det er gjort en granskning på 5 plattformer, hvor man har funnet svært alvorlige brudd på hvordan vernetjenesten får operere i selskapet. Vi finner oppsiktsvekkende at den ikke er lagt ut på Petils hjemmeside. Den har direkte relevans til situasjonen på Melkøya, da vi finner at mange av forholdene som vi finner i dette tilsynet også gjelder Melkøya. Men det er en alvorlig kritikk som her blir reist av Petil, og gir Equinor et stort troverdighetsproblem. Da skal jeg overlate til Eivind Bærstad, som har ledet granskningen, til å presentere våre funn. Som jeg sa, vi er rimelig sikre på de funnene. Vi har brukt et bredt tilfang av kilder. Det er svært mange alvorlige forhold. Og sånn sett så er det ikke en glede, men en nødvendighet å presentere resultatene av granskningen. Vær så god, Eivind. God morgen. Eivind Bærstad heter jeg. Sivilingeniør og jobber i Bellona. Jeg har hatt en sentral rolle i utarbeidingen av denne granskingsrapporten. Kort om det vi skal gå gjennom i dag. Vi skal få en introduksjon til LNG-anlegget og ulykkesstedet, gå gjennom saksforhold, en del kritikkverdige forhold som har blitt avdekket i granskningen, konklusjoner og videre anbefalinger. Og så åpner vi for en spørsmålsrunde til slutt.
Vi ser for oss å holde på I cirka en times tid. Det mulig å tegne seg til spørsmål I Q&A-funksjonen I Zoom. All dokumentasjon for øvrig tilgjengelig på Bellona sine nettsider, inkludert denne presentasjonen hvis du ønsker å følge med der. Dette som sagt en foreløpig granskingsrapport. Den inneholder verifisert informasjon om hendelsen, og det kommer en endelig rapport senere, som også vil inkludere en vurdering av de andre granskingsrapportene som også under utarbeiding. Grunnen til at vi publiserer den nå fordi vi mener Petroleumstilsynet ikke kan ha hovedansvaret for å granske hendelsen. Vi stiller spørsmål ved Petils habilitet I saken og Petils oppfølging av hendelser på Hammerfest LNG. Det avdekket kritikkverdige forhold I vår gransking som vi mener må etterforskes videre. Måten vi har bygd opp denne granskingsrapporten på å se saksgangen langt tilbake I tid. Vi har tatt utgangspunkt I tilsynsrapporter fra Petroleumstilsynet. I tillegg så har vi gjort et omfattende innsynsbegjæring I offentlig postjournal for å få den tilhørende kommunikasjonen mellom Petroleumstilsynet og Equinor. I tillegg har vi mange uavhengige kilder I oljenæringen som også har hjulpet oss med å forstå enkelte elementer. Kort om Hammerfest LNG. Det ligger ved Hammerfest by. Melkøya ligger I bakgrunnen på bildet, der hvor LNG-anlegget ligger. Dette et oversiktsbilde over Melkøya. Det jeg kan si om det at gass fra Snøhvit-feltet kommer inn, og ved prosessering skilles ut andre gasser, og det kjøles ned til væskeform og transporteres videre med skip. Den delen av anlegget vi fokuserer på I dag prosesslekteren, plassert midt I denne illustrasjonen. Sånn ser den ut på nært hold. Det du ser til høyre på 3D-tegningen de fem turbinene på anlegget. Dette energiproduksjonsanlegget på LNG-anlegget. Det produserer strøm og varme. De fem brune skorsteinene I bakgrunnen eksosen fra turbinene. Og på den varme eksosen så blir varme gjenvunnet. Varmeoverføringsmediet som brukes på Melkøya en olje, ikke en damp som på mange andre prosessanlegg. Denne varmeoverføringsmediet kalles også for hot oil, og vi kommer til å benytte hot oil videre I presentasjonen. Jeg vil også gjøre oppmerksom på kompressorområdet til venstre for turbinene, da det en sentral hendelse som har skjedd her, som også har påvirkning på den potensielle konsekvensen av brannen. Dette anlegget veldig kompakt. Grunnen til det at det satt sammen og produsert I et helt annet sted I utlandet, og transportert til Hammerfest på en lekter. Området kalles også prosesslekteren. Slik ser gassturbinen ut fra siden. Øverst til venstre luftinntaket, som særdeles sentralt område der brannen har oppstått. For å forklare hvordan dette systemet fungerer, så blir luft
trukket inn i luftinntaket og gå gjennom et luftfilter som kan ses på bildet til høyre. På det nederste bildet til høyre så det en skisse av hvordan luftinntaket ser ut fra siden. Det røde området hot oil heater. Det en slags radiator hvor det går hot oil inn for å varme opp lufta til kompressoren og hindre ising i dette området. Hot oilen har en temperatur på ca. 260 grader. For å gå rett til brannårsaken. Det har vært en 4 ukers vedlikeholdsstans på Hammerfest LNG. Det skulle starte opp 13. september, men da var det en stor gasslekkasje som var så alvorlig at Equinor selv iverksatte gransking. Men vi har ikke sett noen sammenheng mellom gasslekkasjen 13. september og brannen 28. september. Hot oil-systemet har vært gjenstand for vedlikehold under denne stansen. Det skal ha vært krangling om kampanjevedlikeholdet, der eksterne kommer inn og gjør en jobb, og Equinor etterser arbeidet. Equinor har uttalt gjentatte ganger at turbin 4 ikke var i drift da brannen startet. Det tilfellet, men turbin 4 har likevel blitt tilført hot oil. Grunnen til det at hot oilen ble for varm og måtte kjøles ned, og da har man brukt den såkalte de-iceren, eller hot oil heater, på luftinntaket til turbin 4 for å kjøle ned oljen. Under dette vedlikeholdet så har en eller to flenser ikke blitt tilstrekkelig etterstrammet. Det har da ført til en lekkasje av hot oil ved luftinntaket på turbin 4. Man har foreløpig ikke funnet en tennkilde, men vår arbeidshypotese at hot oil kan ha selvantent. Selv om selvantennelsestemperaturen til hot oil høyere enn arbeidstemperaturen på hetolje, så har dette miljøet som har blitt skapt inne i luftfiltret med fiberposer og varm olje og oljedamp vært ekstremt lettantennelig, ekstremt brannfarlig. Og måten olje oksiderer på fibermaterialer på, gjør at det kan ha selvantent, selv om hotoil-temperaturen ikke var 348 grader, som selvantennelsestemperaturen på hotoil. Det mange eksempler på selvantenning av oljer i industrien som har foregått på denne måten. Litt om tidslinja for brannen. Klokka 10 så gikk det en feilalarm på 2 gassalarmer for hydrokarboner ved luftfiltrene. Disse blir dessverre ikke reagert på. Brannen observeres manuelt klokka 15.41. Det ikke det automatiske branndeteksjonssystemet som oppdager brannen. Deretter ble vanlig beredskap iverksatt. Equinor setter stab, politiet får melding om brann og spredningsfare, og brannbekjempelse starter. Jeg må nesten nevne det mens vi ser på bildet til venstre. Brannhydrantene på Equinors anlegg treffer ikke brannen.
de plassert på andre siden av turbinen. Aurora den reddende engel I denne sammenheng. Det et supply ship som vanligvis I beredskap på Goliat, men tilfeldigvis I Hammerfest den dagen. Det Aurora som står for det meste av brandbekjempelsen på anlegget. Det en ren tilfeldighet at Aurora I Hammerfest. Klokka 19.00 det ingen synlig flamme lenger. Og slukking blir forsøkt avsluttet for å se om flammene blusser opp igjen. Det gjør de ikke, og det blir fortsatt å spyle med vann. Klokka 22.30 går brandvesenet og innsatspersonell inn for å skumlegge. Og ventiler blir så avstengt for å hindre tilførsel av ny energi. Klokka 23.30 blir branden bekreftet slukket. De faktiske konsekvensene av denne branden at Hammerfest LNG nedstengt I ett år som konsekvens av branden og saltvannet som ble brukt I slukkingsarbeidet. Det veldig mye utstyr som må overgås og kontrolleres når man har brukt saltvann I slukkingsarbeidet. I tillegg, nødnedstenging av anlegget tilfører mye stress på utstyr som gjør at det må gjennomgås nøye. I tillegg var det et strømbrudd I Hammerfest, og det ikke meldt om noen skade I ulykken. På bildet så vises luftinntaket der hvor brannen skjedde. Dette fra Equinors presentasjon for Hammerfest kommunestyre etter brannen. Bakenforliggende årsaker til brannen noe vi har fokusert nøye på, fordi vi var redd for at dette ikke ville bli belyst godt nok I politiets, Equinors og Petroleumstilsynets granskingsrapporter. Vi fokuserer på vedlikehold. Equinor gjennomførte et stort kuttprogram I 2014. Dette har redusert hvor ofte mye utstyr skal vedlikeholdes. Som et eksempel så har 143.500 av 350.000 utstyr I det som ble kalt Halten Nord har fått endret frist på når vedlikehold skal gjennomføres. Det blir 40% for de som regner det riktig. Det 3000 timers etterslep på vedlikehold på Hammerfest LNG. Det fremkommer av Petroleumstilsynets tilsynsrapporter. I tillegg så det 11.311 notifikasjoner I Equinors vedlikeholdssystem, SAP. En notifikasjon blir opprettet hvis en operatør oppdager at arbeid må utføres. 1780 av disse klassifisert som M2. Det betyr feil på utstyr. Så det skjuler seg et større vedlikeholdsetterslep enn det som fremgår av de 3000 timene. Redusert vedlikehold på mye utstyr, blant annet luftfiltre, det kommer fra at man endret fra rutinemessig vedlikehold med faste intervaller til å utføre vedlikehold ved behov. I 2016 ble det også besluttet ytterligere innsparinger ved at man doblet driftstiden før vedlikehold på de 5 turbinene på Melkøya. Vannvask av turbin har også blitt redusert til et nivå som under leverandørens anbefaling. Bakenforliggende årsak nummer 2 Equinors manglende risikovurdering. Det meldt om 37 tidligere hot oil-lekkasjer. Jeg har lyst til å vise
bildet nederst til høyre, det et utklipp fra Equinors vedlikeholdsprogram SAP. Dette utstyret hvor brannen oppstod. Anti-icing heat exchanger, som den varmeøksleren hvor det går hot oil i luftinntaket på turbin 4. Den vurdert til lav kritikalitet. Det betyr at man kan utføre mindre vedlikehold på denne typen utstyr enn om den hadde en høyere kritikalitet. For eksempel så var det i 2016 5 dagers responstid på å utbedre feil på dette utstyret, mens det i 2019 var økt til 45 dager. 45 dager responstid på så kritisk utstyr uansvarlig. Bakenforliggende årsak nummer 3 manglende kapasitet. Det vises med omfanget av etterslep på vedlikehold. Det blitt notert av Petroleumstilsynet mange ganger tidligere at det få på jobb, det mye ansvar på den enkelte, det høyt sykefravær, det mye overtid. Når vi tidligere nevnte at feil på gassalarmen ikke blir reagert på, så betyr ikke det at den har blitt ignorert. Det betyr at det veldig mye som viktig samtidig i driften. I tilsynsrapporten som nylig ble publisert, så det også fokus på elektro- og instrumentavdelingen, som ikke har nødvendig kapasitet til å utføre sine arbeidsoppgaver. Det nå også en omorganiseringssparetiltak igangsatt på Melkøya. Det går rykter rundt dette prosjektet som tilsier at Hammerfest LNG skal redusere bemanningen på skiftene samt kutte 26 årsverk ytterligere. Bakenforliggende årsak nummer 4 manglende kompetanse. Det var veldig unge folk som var i anlegget denne dagen. Når man har en stor turnover på ansatte, så blir det lite aggregert kunnskap blant de som jobber på anlegget. Det hindrer kontinuitet og erfaringsoverføring. Og det kampanjebaserte vedlikeholdet et sentralt element her, fordi det eksterne som ikke til daglig jobber på Hammerfest LNG, som kommer inn og gjør jobben og får kompetansen. Samtidig det verdt å nevne at kurs for vernetjenesten har blitt betydelig redusert. Bakenforliggende årsak nummer 4 en svekket ledelse. Det da, i forbindelse med vedlikeholdet som ble utført der hvor to flenser ikke var tilstrekkelig etterstrammet, så var det uklart hvilke arbeidslag som skal utføre hvilke oppgave. Det finnes mange eksempler der hvor vernetjenesten har advart ledelsen om konsekvenser og risikoer ved redusert vedlikehold og om hot oil-lekkasjer i 2016, 2019 og 2020. Det uansvarlig å ha en vedlikeholdstid som går utover leverandørens anbefaling. Vi har også eksempler på der hvor ledelsen aksepterer at sikkerhetskritisk utstyr ikke kan utføre tiltenkt funksjon. Det også eksempler på der hvor ledelsen blir invitert til å delta på møter om risikovurdering, men ikke deltar. Det også bemerkelsesverdig hvor lang tid det tar å
utbedre svekkelser I anlegget. Et eksempel Ja, vi hopper videre. Nei da, sorry, bare gå tilbake. Skal jeg gå tilbake? Åja. Ok. Ja. For eksempel I hydratsaken, som vi kommer inn på senere, så det en alvorlig svekkelse på sikkerheten I anlegget, som har vært I snart 10 år, og som fortsatt ikke har blitt rettet opp I. Vi har fokusert mye på hvordan avvik identifisert av petroleumstilsynet ikke blir fulgt opp. Det bemerkelsesverdig at ledelsen lar det skje. Og brandberedskapen var ikke tilstrekkelig for å håndtere storbranden 28. september. Når det gjelder brandberedskapen, så har anlegget to pumper på størrelsesorden 2800 kubikk I timen. Det vesentlig mindre enn det Aurora bidro med, som vi ser på bildet til høyre. Men det jo ikke så relevant når man ikke treffer branden. Det som illustreres på bildet at taubåtene sin vannstråle ikke når fram til brandstedet, men skyter vann inn I kanonene til Aurora. Og selv med Aurora så tar slukkearbeidet 7 timer. Brandberedskapen har vært under kritikk av Petroleumstilsynet siden 2011, men det har ikke blitt utført utbedringer av brandvannsberedskapen siden da. Det ble lovet av Equinor at det skulle utføres en studie på brandvannsdekning I prosesslekteren, som skulle vært utført før 2015, men dette blir ikke etterspurt av Petroleumstilsynet før 4. oktober, altså etter branden I 2020. Det var ingen automatisk branddeteksjon. Branden 28. september ble oppdaget manuelt. Det ble omtalt som en total svikt av beredskapen på Hammerfest LNG. Og tegn på svekket sikkerhetskultur finnes det mange eksempler av I rapporten. Vi nå oppe I 30 brudd på regelverket og 28 mistanker om brudd på regelverket I Petroleumstilsynets rapporter fra 2017 til 2020. Som det ble varslet om på forhånd, så avvik fra 2017-tilsynet fortsatt ikke lukket, og de strekker seg jo lengre tilbake I tid også. En annen bemerkelsesverdig observasjon at det registreres at arbeidet utført for å lukke et avvik, når det viser seg å ikke være utført I praksis. Det å endre kritikalitet fra kritisk til medium viser at det alvorlige mangler ved risikovurderingen ved Hammerfest LNG. Sammen med manglende oppfølging av varsler om oljelekkasjer I luftfilter senest våren 2020. Vi anser det som så dramatisk at ledelsen på Hammerfest LNG bør vurdere å fratre sine stillinger. Og at Equinor I denne sammenhengen har utfordret det tillitsbaserte systemet I Norge.
Dette et eksempel hvor en svært alvorlig hendelse har vært lenge og tiltak ikke iverksatt. Det snakk om hydrater I sikkerhetsventiler. Illustrasjonen nederst til høyre viser en tank under trykk med en sikkerhetsventil på toppen. Funksjonen til sikkerhetsventilen at den skal åpne hvis trykket blir for høyt. Ved kaldt vær, som det kan bli I Hammerfest, så kan det oppstå hydrater, altså en isdannelse, I sikkerhetsventilen. På bildet til midt I, så illustreres det hvordan det ser ut når du har fått en isplugg I sikkerhetsventilen. Den vil jo da ikke oppfylle sin funksjon med å kunne redusere trykket ved en hendelse. Dette ble det varslet internt om I Equinor I 2010, og det har vært en del av Equinors intern revisjon av sikkerhetssystemer flere ganger tidligere. Petil blir først gjort oppmerksom på situasjonen I 2019, og da må anlegget stenges ned for å utbedre forholdene. Det alt 190 ventiler som må isoleres. Disse fortsatt ikke ferdig isolert, de midlertidig isolert, som har skapt sterke reaksjoner fra vernetjenesten. Når man har visst om dette problemet så lenge, uten å iverksette tiltak, så har man ifølge Bellona ignorert risiko for storulykke. Lyst til å gå litt inn på petroleumstilsynets arbeid også. I tillegg til brandberedskapen som vi har nevnt, så var det en annen hendelse med en alvorlig gasslekkasje I en pakkboks, som hadde potensiale for å bli en alvorlig hendelse. I dette tilfellet så blir ikke bakenforliggende årsaker belyst tilstrekkelig, og det finnes mange andre slike pakkbokser på anlegget også, uten at de blir sjekket. Det svært kritikkverdig. Det kan virke som om Petroleumstilsynet har for stor tillit til at Equinor utbedrer de tiltak som kreves, og lukker de avvik som identifisert av Petroleumstilsynet. Vi mener derfor at Petroleumstilsynet ikke en nøytral part I sin gransking av branden 28. september. Vi ber derfor Arbeids- og sosialdepartementet, Kontroll- og konstitusjonskomiteen og Riksrevisjonen om å vurdere Petroleumstilsynets habilitet og iverksette undersøkelse av Petroleumstilsynets oppfølging av helse, miljø og sikkerhet ved Hammerfest LNG. Bellonas granskingsrapport blir også oversendt Økokrim. Vi har I granskingsarbeidet søkt mange innsynsbegjæringer hos Petroleumstilsynet. Det svært utfordrende. Her et eksempel på 9 måneders forsinket journalføring, som vi ser på som et brudd på normalkravet om at journalføring skal skje fortløpende. Vi mistenker at det finnes en del direkte kommunikasjon mellom Petroleumstilsynet og Equinor også, som ikke tilgjengelig I offentlig postjournal, som e-poster direkte mellom saksbehandler og Equinor, samt sms'er. Vi har spurt om slik kommunikasjon finnes, men ikke fått svar ennå.
Det var 10. oktober vi ba om det. Konsekvensen av branden kunne blitt vesentlig større. Hvis ikke Aurora tilfeldigvis hadde vært i nærheten, så frykter vi en spredning av branden som kunne utvikle seg til en eksplosjonsartet brann. Og totalutslettelse av anlegget på Melkøya. Jeg nevnte LNG-kompressoren som står ved siden av turbinen i innledningen. Den har 4 ventilatorer for pakkboksene. Der skal det vanligvis ventileres ut nitrogen, men i 3 av 4 ventilatorer så er det LNG-lekkasje. LNG er metan, meget brennbar gass, og den nære lokasjonen til brannstedet er veldig urovekkende, og vi frykter at det kunne ha antent. Det er åpenbart potensiell fare for dødsfall og alvorlige personskader. Det var gunstige vindforhold den dagen. Røyken blåste vekk fra land. Hvis vindretningen hadde vært mot Hammerfest by, kunne man risikert å måtte evakuere innbyggerne i Hammerfest. Strømbruddet ville også vært mer alvorlig om det hadde skjedd på vinterstid. Våre konklusjoner er at brannen i anlegget skyldes en manglende sikkerhetskultur, manglende risikohåndtering, manglende vedlikehold, manglende bemanning, manglende kompetanse i Equinor. Kun tilfeldigheter avverget en av de største industrikatastrofene i norsk historie. Vi anser ikke at Petroleumstilsynet gjør jobben sin som tilsynsmyndighet når avdekkede avvik ikke blir fulgt opp. Vi tar noen forbehold i foreløpig rapport. Vi har verifisert informasjonen så godt det har latt seg gjøre med å ha flere kilder og dokumentkilder. Hvis vi har mottatt feil informasjon eller misforstått forhold i saken, så imøteser vi oppklarende innspill og vil umiddelbart oppdatere informasjonen. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha, Eivind. Som dere forstår, så er det et omfattende arbeid som er lagt bak her. Vi vil jobbe videre med å identifisere de problemer som det såkalte STEP-programmet har medført på norsk sokkel og på landbasert industri. Dette ble startet i 2014 og var et arbeid for å kunne ta i bruk mer kampanjebasert vedlikehold med eksterne. I dette arbeidet er det blitt gjort, som Eivind nevnte, reklassifisering av utstyr. Det at vi finner direkte connection og forbindelse med brannårsak ved at arbeidsoppgaver når det gjelder lekkasje av hotoil til filtre, som er den direkte brannårsaken til at det har oppstått et eksplosivt miljø her, som da ble klassifisert riktig i 2016 med 5 dagers responstid, og at dette er endret til 45 dager, er et resultat av dette STEP-programmet som ledelsen i Equinor har satt i gang. Dette er svært alvorlig, og dette gjelder også vedlikeholdet som er endret. Etter vår mening så er det altså slik at det har vært rapportert om olje i de filterne uten at de er blitt skiftet. Det skyldes også dette innsparingsprogrammet, hvor man går fra rutinebasert vedlikehold til behovsprøvd. Dette viser en vilje til å spare penger og en manglende evne til å forstå konsekvensene av risiko av det man igangsetter. Nå med Melkøya
har vi virkelig fått sett konsekvensene av de innsparingsprogrammene som ble satt I gang I 2014, 15 og 16 på Melkøya. Og vi har tatt ut og dokumentert det vi mener ulovligheter, som nå også blir viderebrakt til politiet. For oss dette en alvorlig sak. Vi tar gjerne en dialog både med Petroleumstilsynet og Equinor. Men det avgjørende at nå det kommer en annen instans enn Petroleumstilsynet inn og gransker denne saken. Så med det så har vi holdt vår innledning. Hvis det spørsmål, så kan man også ta kontakt med oss direkte etterpå. Vi tilgjengelige utover dagen og vil publisere stoff omkring dette framover på Bellonas web under oljeskandalen og følge opp denne saken tett. Så takk for oss her fra Bellona, og vi har mye arbeid å gjøre hvis vi skal få norsk petroleumsindustri opp på det nivået det bør være. Takk.